Jan Gunnar Røise, for ett år siden så drev du på med noe helt annet. Da drev du på med bæsj på andre siden av gata her I torsdag kveld fra Nydalen. Ja, du husker godt. Det var meg. Nå det andre boller. Nå det Ibsen og Villanden. Så det kan man si var studd på en femøring. Men det handler jo litt om det samme hvis jeg skal prøve å strekke strikken. Så torsdag kveld så det gjelder å kline til og på med parrykk og rett på TV uten å tenke seg om. Og her det. Og uten klær. Uten klær. Og her beholder vi klærne på da. Men det handler også om å prøve å kline til og gøtse på og dykke ned I Ibsens materie da. Så det litt annerledes. Du spiller Hjalmar Ekdal I Villanden. Dette første gang du gjør en stor, seriøs, klassisk rolle? Nei, det ikke det. Jeg har faktisk gjort Hjalmar Ekdal en gang før, ja. Men da var det på en annen versjon av det. Det var en annen moderne versjon. Hei, Gina. Jeg har gjort flere ting, men det som gøy med det her. Her kommer din fru, ser jeg. Ja. Ingen har noen gang gjort Gina Ekdal så morsom som Mari Mærstad. Morsom, nei, det kan tenkes, ja. Men det for mye fordi jeg spiller sammen med deg. Ja. Jo, takk. Så ja. Det som fint med vår versjon av Villanden, at det både morsomt og dramatisk. Men det Ibsen som har lagt opp til humor også? Eller det regissøren Stein Winge? Altså, Villanden jo et av Ibsens lettere stykker, sånn på overflaten. Det vaudeville over en avgrunn, kan man si. Og så det helt grusomt I bånd da. Men Stein har også latt oss tulle veldig mye. Ja da, vi tuller en del. Og vi improviserer jo litt sånn at vi kan gjøre det litt forskjellig fra gang til gang. Og det gjør det jo litt mer lekent også. Og hvordan Gina Ekdal som hustru? Jeg tåler det meste, for å si det sånn. Han jo et barn. Du et barn. Det det. Ja, så jeg har egentlig to barn og en senil bestefar på loftet. Du vet, det ikke bare. Men jeg tror, altså det topp humor, tror jeg. Jeg tror hun trives veldig godt. Hun gjør det. Hun en slags barnavartante da. Nei, men og vi har et fint forhold. Ja. Det har vi. Jeg liker Gina Ekdal veldig godt. Det må jeg si.